opplevelsen av å være et barn og få lov til å leke og få lov til å leve ut mitt liv med mine tanker og bli tatt hånd om. Opplevelsen av å være velkommen, at det var flott at det akkurat ble meg. Det var ganske fint. Jeg drømmer om å bli dyrlege når jeg blir stor. 5 år. Løp rundt og hadde planer. Skulle egentlig bare bli fotballspiller da. Men det er ganske fint at ikke de planene som jeg la ble sånn. Jeg har aldri trodd at jeg skal ha 4 barn. Trodde jeg ikke. Ja, opp- og nedturer. Barneskolen var veldig bra. Ungdomsskolen. Og så gjennom 20-årene så var det veldig... Og så var det å gifte seg. Sånn. Og så har det vært sånn. Jeg er veldig glad for at jeg har fått oppleve livet mitt, og at jeg kan få lov til å gi en sånn reise videre til barna mine. Det jeg kunne si til min gamle mor på 92 nå, takk for at du tok imot meg. Det gjør meg varm. Det skal vi by på.